I denne filmen skal jeg vise hvordan du bruker Q&As i Mentimeter. Det står selvfølgelig da på engelsk for questions and answers. Jeg går bort og velger Q&As som alternativ. Og her handler det rett og slett om at brukeren kanskje ikke tør å stille spørsmål muntlig, eller at det veldig mange som sitter med spørsmål, og du kan la mange stille spørsmål, og så kan du velge ut de svarene du ønsker å svare på, eller unnskyld, de spørsmålene du ønsker å svare på. Da går jeg inn, så skriver jeg mitt spørsmål her oppe på toppen. Still meg spørsmål om SRS, sier jeg. Og så kan jeg velge om det skal være på en slide per spørsmål, eller alle skal være på den samme sliden. Så må jeg velge om deltakerne kan se hverandre sine spørsmål, og jeg må gå inn og velge om jeg skal godkjenne spørsmålene før de kommer opp på skjermen. Da har jeg valgt de valgene jeg vil ha, og trykker på present. Og her ser jeg allerede at det har begynt å komme inn forskjellige spørsmål inn. Jeg ser nå nede i høyre hjørne at tre mennesker har stilt spørsmål, og jeg går her på skjermen, og det første spørsmålet er hvor mye koster det? Og hvis jeg skulle ha svart til forsamlingen, så sier jeg for eksempel at veldig mange SRS'er har gratis versjoner, men for å få full funksjonalitet, så er vi nødt til å gå over i betalingsversjonen. Og så er det forskjellig grad av hvor mye du får gjort i gratisversjonen i de forskjellige SRS-verktøyene. Så kan det hende at jeg går videre til neste spørsmål. Og da får jeg opp neste spørsmål, og så trykker jeg meg videre på neste spørsmål, og så videre. Jeg kan markere at jeg har svart på dette spørsmålet ved å trykke på denne knappen. Hvis jeg trykker på den, ja, da forsvinner dette spørsmålet ut fra mentimeteren min. Og da blir det ett spørsmål mindre i banken med spørsmål. Og så kan jeg kanskje jobbe meg gjennom til jeg faktisk da har svart på alle spørsmålene, og da er det jo ingen spørsmål igjen i å svare på.